Hei og velkommen til denne direktesendingen fra Med Israel for fred. Det er 23. januar, og heldigvis har det ikke kommet noen nye meldinger om kamphandlinger mellom Iran og Israel i Syria de siste to døgnene. Men Syrias FN-ambassadør truer med hevnangrep mot Ben-Gurion flyplassen i Israel dersom Israels luftoperasjoner i Syria fortsetter. For første gang i en direktesending Bruker god tid på å kommentere en eh, bok. Og I dag er det Odd Carsten Tveits bok 'Gudfaren', som kom ut høsten 2008, 2018, unnskyld, som er i fokus. Men aller først noen av de siste nyhetene fra Israel. I dag så er en ung israelsk-arabisk kvinne gravlagt. I forrige uke så ble hun brutalt eh, angrepet, vold, voldtatt og myrdet i i Melbourne i Australia. Tusenvis av sørgende deltok i begravelsen i dag. USAs utenriksminister Mike Pompeo sier at uh, amerikanernes innsats for å skape fred mellom israelere og palestinere vil bli gjenopptatt like etter det israelske valget i april. Og uh, også nevner vi en sak som MIF uh, skrev om denne uken i USA. Sommer så skal VM i svømming for funksjonshemmede avholdes i Malaysia. Men mal malaysiske myndigheter har valgt å varsle og opprettholde sitt forbud om at israelske statsborgere får komme inn i landet. Og Derfor mener jeg og derfor mener MIF at Norges svømmeforbund må drukne Malaysias planer om å diskriminere israelere. Før jeg går videre med, med kommentar til Odd Karsten Tveits bok, så la meg dele denne filmen på Facebook. Uh, og det håper jeg at uh, også du som uh, følger denne filmen, uh, gjør. Da går jeg inn på MIFs uh, Facebook-side her. Og uh, når internetthastigheten hjelper meg, så kan jeg da på del, og så kan jeg dele det på min egen tidslinje. Skal vi se Da må jeg visst gå opp der. Og jeg kan dele det og da håper jeg. Mens, mens jeg deler det nå, så kan du, har jo du også en mulighet uh, til å dele. Jeg skal også dele det på Facebook-gruppen til uh, MIF Danmark. Dere ser her. Uh, bak meg, at uh, MIF er nå både på Island, så vi har en face aktiv Facebook-side på gang. og Vi har også en, den selvfølgelig den norske, som det følger denne fra. Og vi har en uh, aktiv Facebook-side i Danmark. Så det er bra at MIFs uh, budskap når uh, stadig lengre ut. Og Så vil jeg også vise, før vi går videre, at MIF har fått en, uh, en ny app. Uh, som ble lansert nå. Både på i, i uh, Google Play og i AppStore kan du da søke opp uh, MIF. Søke på MIF, eller Med Israel for fred, og så finner du MIF-appen. Uh, og da kommer du inn i en flott uh, app der du kan lese de siste nyhetene fra MIF. Men... Det skal altså dreie seg om gudfaren. Dette var boken som Odd Karsten Tveit kom med i høst. Utgitt på Kagge forlag. Og det strømmer jo på med, med nye bøker som er aktuelle for MIF å kommentere. Derfor har jeg ikke inntil nå fått skrevet noen bokanmeldelse. Men nå kommer det som video i direktesending. Så det håper jeg du setter pris på. Nå, i disse dager, kommer denne boken av Micah Goodman ut, 'Catch 67', på Dreyer forlag. Ideene bak 'Debatten som splitter Israel', den anbefaler jeg veldig. Uten at jeg har lest den sjøl, men jeg har lest mye lengre artikler av Micah Goodman og en masse omtaler av denne boken, som ble en bestselger i Israel. Så det at denne boken kommer ut Uh, på norsk er kjempebra, og jeg kommer helt sikkert tilbake, MIF kommer helt sikkert tilbake med omtale av den. Altså 'Catch 67'. En annen bok som jeg har lest de siste månedene, men som jeg heller ikke har uh, rukket å lage en bokmelding på, er jo Marte Michelets bok 'Hva visste hjemmefronten?". Uh, og uh, andre bøker uh, har jeg lest, og, og noen av de, hvis du går inn på temasidene på på nettside og går inn under bøker, så kan du lese en masse andre bokanmeldelser som MIF har utgitt de siste årene. Men Odd Karsten Tveit, de fleste av MIFs medlemmer og, og uh, lesere, kjenner jo til Odd Karsten Tveit. Han var i mange år og flere perioder uh, NRKs Midtøsten-korrespondent i Israel og i Midtøsten. Og uh, han, han har jo Utmerker seg med en ekstremt ensidig dekning av, um, av konflikten. Og han leiter med lys og lykte etter alt det som kan sverte Israel, og sverte venner av Israel. Og det er jo det som han, som han gjør i denne boken uh, om Trygve Lie, som var den første generalsekretæren i FN. En norsk arbeiderpartipolitiker som ble uh, generalsekretær i FN. Uh, like etter 2. verdenskrig, da FN ble opprettet. Så jeg skal, jeg skal uh, lese noen avsnitt og kommentere litt underveis. Ting som jeg tenker kan være interessant for dere som uh, følger MIF på Facebook og på YouTube. Odd uh, Karsten Tveit innrømmer jo da i etterordet at, han, at uh, dette ikke dette er ikke en omfattende bio biografi, men et relativt kort, grovt portrett av Trygve Lie. Men det skriver han på side 374, så det er klart at hvis han hadde brukt plassen på å skrive om Trygve Lie, så hadde jo dette kunnet bli et, en, en ganske fyldig biografi. Men han gjør jo ikke det. Han bruker tvert imot en masse sider på å skrive om Israel og de første årene av Israel. Og det er jo, der han, gjenbruker han jo mye av det stoffet som Odd Karsten Tveit har brukt i tidligere bøker. Uh, og så, men, han, men så skriver han videre at boken er heller ikke en gjennomgang av alle sider av den arabiske-israelske konflikten. og det må, det må være fjorårets understatement. For det er klart at det, det som Odd Karsten Tvei tar med, det er jo det som uh, uh, skal svekke Israel. jeg skal begynne, jeg skal skal begynne, absolutt peker på noen positive sider også, og noen veldig viktige og interessante fakta som Odd Karsten Tveit har tatt med. Så ikke, Jeg skal prøve å gjøre, gjøre dette så, så saklig som mulig, men det overordnede bildet, og som jo også Odd Karsten Tveit fikk mye kritikk fra, for i norske medier, var jo at dette ble et veldig ensidig portrett av Odd Karsten Tveit, der han blir, blir tegna i veldig Mørke og dystre toner. Jeg kan gi dere noen eksempler. Han, øh, han, han skriver et sitat at Odd Trygve Lie var en av de mest selvsentrerte og politisk nærtagende personer som en kjente til. En av kildene kaller han for en loppe, og ellers er det brukt de aller fleste skjellsord som er, som Odd Karsten Tveit har funnet i kilder, eller, eller som man, når han har snakket med folk som ennå husker Trygve Lie i, i intervjuer. men da går vi til 22. Der skriver Odd Karsten Tveit om Theodor Hertzel. Theodor Hertzel, en østerriksk journalist, var selv ingen religiøs jøde. I 1896, samme år som Trygve Lie ble født, skrev han boken Dei Juden Stadt. Han argumenterte for opprettelsen av en jødisk stat for å komme bort fra antisemittismen i Europa, men lot spørsmålet hvor denne staten, sk hvor denne staten skulle ligge, stå åpent. Hertzel krevde heller ikke at den jødiske staten bare skulle være for jøder. Og... Og til det siste så er det jo nær sagt ingen uh, jøder som, uh, som sier at uh, den jødiske staten bare skal være for jøder. Helt siden, helt siden begynnelsen og, og, hele, og, og inntil i dag så er det jo en bred aksept blant jødene i Israel, og også ellers i verden, at, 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 at den jødiske staten også skal ha andre innbyggere. Og Derfor ser man f.eks. at uh, Israel er det eneste landet i Midtøsten, der uh, den kristne befolkningen øker. Men, men det som kanskje hengte meg mest opp i her, det er at, uh, at han sier at Hetzel argumenterte for en opprettelse av en jødisk stat for å komme bort fra antisemittismen i Europa, men lot spørsmålet hvor denne staten skulle ligge, stå åpent. Den boken som da eh, Odd Karsten Tveit ikke har latt seg informere av, det er denne her boken Theodor Hetzel, New Reading som kom for noen år siden, og som jo grundig tilbakeviser denne påstanden. Den viser veldig tydelig at Theodor Hetzel hadde, hadde en veldig sterk eh, dragning mot landområdet Palestina, det som i dag er Israel. Altså det, det som eh, Og at eh, når han om om alternative etableringer av en jødisk stat i Argentina eller Uganda osv., så, så var dette uh, mest taktisk manøvrering. Uh, fordi det, det er jo helt åpenbart at en jødisk stat kunne bare opprettes og gjenopprettes i det jødenes uh, historiske kjerneland. Så kommer allerede på, da på neste side så får Odd Karsten Tveit seg til å skrive citat, for, for palestinerne var det ukjent at sionistene våren 1933 For det første Å skrive om palestinerne i, 19, uh, i 1933, uh, det er jo en anakronisme. fordi at den gang så var det jo et britisk mandatområde. Og, jøder og palestin, både jøder og arabere var å regne som uh, palestinere. Og araberne i området de nekta å kalle seg palestinere. De bygde først og fremst en arabisk identitet. Men Altså. Fullt sitat av Odd Karsten Tveit. For palestinerne var det ukjent at sionistene våren 1933, like etter at Adolf Hitler var kommet til makten, hadde begynt et samarbeid med nazister for å få tyske jøder til Palestina. Og dette er det at Alf R. Jacobsen jo har vært så veldig dyktig med å tilbakevise. Han publiserte 1.10. et debattinnlegg med kritikk av dette i VG, under overskriften 'Forfatter, refse kollega. Tveit fører leserne sine bak lyset'. Den tidligere NRK-journalisten Odd Karsten Tveit gir, sin bok, gir i sin bok om Trygve Lie, et bilde av forholdet mellom nazismen, palestinerne og jødene som er hårreisende forvrengt og kun egnet til én en ting, og fører leserne bak lyset, skriver Alf R. Jacobsen. Og her kan jeg komme med en nyhet, en breaking news, til dere som følger denne direktesendingen, og som ingen andre utenom styret i MIF tidligere har hørt. og Det at Alf R. Jacobsen, forfatteren Alf R. Jacobsen denne uken har, har Avtalt med oss å komme på landsmøtet til MIF i Kristiansand fredag den 31. mai til søndag den 2. juni for å holde et foredrag der han gir denne kritikken av Odd Karsten Tveits bok, og særlig dette poenget med denne uh, stygge koblingen, og useriøse koblingen som uh, Odd Karsten Tveit gjør mellom sionistene og nazistene i, med den hensikt å demonisere sionistene. Så Alfver Jacobsen skriver bl.a.: Med de lettvinte formuleringene oppnår Tveit to ting. Han insinuerer et fordekt fellesskap mellom sionismen og nazismen. Og underslår at det handlet om et av mellomkrigstidens mest pinefulle og desperate valg. Hvordan skulle Tysklands jøder reddes fra Hitlers tyranni i en tid da jødehatet var levende i de fleste land, grensene stengt og britene i Palestina forlangte aktiva på 1000 pund av hver immigrant, en formue etter datidens forhold. Så Alfjer Jacobsen skriver videre ø, også Det mest opprørende i boken er likevel beskrivelsen av muslimenes forhold til nazismen. Eller rettere sagt den fullstendig manglende beskrivelsen. Den antisemittiske stormufta i Jerusalem, Amin al-Hussaini, var en av Midtøstens fremste politisk religiøse ledere, med bred innflytelse i Palestina, Libanon, Syria og Irak. Og Han øh, erklærte da i april 1933 muslimene i og utenfor Palestina hilser Tysklands nye regjering og håper at fascistiske og antidemokratiske regimer etableres overalt. Han sa også at jødenes innflytelse i økonomi og politikk er skadelig og må bekjempes. Og Alfred Jacobsen ø, viser da videre til det samarbeidet som Husseini hadde med nazistene, og som jo endte med, med, med møter med Adolf Hitler under andre verdenskrig. Og ø, hvordan han arbeider for å opprette ø, muslimske styrker som kjemper på nazistenes side. Også Al Alfa Jacobsen skriver 'det historiske faktum er at jødene var nazismens dødsfiende'. Derimot sluttet en bred arabisk-muslimsk bevegelse seg til Hitler med et felles brutalt mål.: Jødene skulle utryddes. Ikke et ord om dette står i Tveits bok, som i vesentlig grad dreier seg om jødene og staten Israels etablering. Han har ikke engang fått med seg at etterretningstjen sjefen i Sonderkommandoet Egypt, SS-major Frans Hoth endte krigen som Gestapo-sjef i Stavanger, hans egen hjemby. Det er pinlig, og det reiser et viktig og potensielt eksplosivt spørsmål. Har Tveit vært like ensidig i utvalget av fakta i sine mange år som NRK-korrespondent i Midtøsten? Har Dagsrevyen virkelig gitt det norske folk et balansert og sannferdig bilde av konflikten i Palestina? Dette skriver altså tidligere NRK Brennpunkt-redaktør Alf Er-Jacobsen som kritikk av Odd Karsten Tveits bok. Og Jeg har ikke tid til å gå inn på alle de andre an bokanmeldelsene som kom av denne boken, 'Gudfaren', i, i norske medier. Men det var flere aviser som jo ellers er positive til NRK, og positive til den antiisraelske dekningen, som, som kom med kritikk av Odd Karsten Tveit. Og det er Ikke minst da pga. hans uh, demoniserende framstilling av av, uh, av bokens hovedfigur, uh, Trygve Lie. Men fra, fra det mest negative kanskje til noe av det mer positive. På side 38 så skriver uh, Odd Karsten Tveit følgende Det jødiske flyktningeproblemet og trakasseringen av jøder i Tyskland plaget ikke mange vestlige politikere. Da europeiske ledere samlet seg i den franske byen Evian i juli 1938 for å drøfte saken, ville ikke, en en, ville ikke et eneste land ta imot et større antall jøder fra Tyskland. Så det, det er veldig bra at uh, Odd Karsten Tveit har fått med seg denne opplysningen. Og det, det var jo med på å bekrefte at sionistene hadde rett. Det var ikke plass for for jødene i Europa. Selv når det, når det begynte mer og mer å brenne under føttene deres bokstavelig talt i Tyskland og de områdene som nazistene uh, tok kontroll over, så uh, var det ingen andre europeiske land som ville ta imot dem. En annen, en annen opplysning uh, som er på plussiden, er, har vi på side 54. Der, der leser det, og jeg skal lese hele, hele sitatet dette, dette Hele avsnittet, som avslutter et kapittel. Sitat. da noen i regjeringen spurte hva som var gjort for å hjelpe jøder som var utvist fra Norge, viste Trygve Lie til en rapport av 1.12.42 fra legasjonen i Stockholm. Her het det at den svenske kirken i slutten av oktober hadde foreslått at de gjenværende norske jødene skulle bli sendt til Sverige.» Forutsetningen var at Norge tok det økonomiske ansvaret for dem. Men minister Jens Bull, som ledet legasjonen i Stockholm, mente at rike jøder i Sverige selv burde ta seg av sine trosfeller. De forfulgte var jøder, saken angikk ikke det kristne Norge. Staten burde tre støttende til, bare citat, hvis saken ikke kan ordnes på annen måte. Så dette viser igjen at den norske regjeringen selv langt under, ut i krigen tenkte, tenkte som så at det var, 'Jøder i Sverige har et spesielt ansvar for norske jøder.' 'Mer, mer enn oss som er regjering for disse, disse borgerne.' Og, det vi, og, og, og den tankegangen fortsatte til etter krigen. Når Norge ble presset til å ta imot 600 jødiske flyktninger etter krigen, så Så sa regjeringen, ja, vi kan kan ta de imot hvis de, hvis hvis de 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 består en sikkerhetsklarering, hvis de har uh, uh, yrker og og utdannelse som som Norge trenger, og hvis de jødene som allerede er i landet kan være med bo i landet være det viser hvor, uh, hvordan man så på jødene som et folk man behandler jødene som et folk Også de som mente at de ikke var med på nazistenes uh, uh, forfølgelser. Og det bekrefter jo bare at uh, jødene trenger sin egen stat. Så skal vi gå videre til sider 75 og 76. Jeg gir dere en fyldig kommentar her og peker på interessante ting fra, fra Odd-Karsten Tveits bok. Uh, og det er blant annet en av de gode fordelene med det at du, du slipper å kjøpe boka sjøl. Uh, fordi det er en, en bok som det er jo, altså Et forfatterskap til Odd Karsten Tveit trenger vi jo ikke å støtte. Odd Karsten Tveit uh, har, har utspilt sin rolle. MIF har, uh, har gjentatte ganger bedt NRK om å slutte å bruke den. Nå er han jo pensjonist, men dessverre blir han fortsatt uh, kalt tilbake og fremstilt som Uh, NRK-korrespondent, eller tidligere journalist, når han i, da i virkeligheten er uh, en uh, antisionistisk, antiisraelsk uh, propagandist uh, Det er vel kanskje det fineste man kan uh, se om han men, men her er det et uh, Jeg skal lese tre-fire avsnitt sammenhengende her fra fra boken. Om jødene i Europa etter andre verdenskrig. Sitat I Europa var det rundt åtte millioner flyktninger, krigsfangere og overlevende fra dødsleirene. Mange av de krigsskadde, underernærte og hjelpeløse ble huset i leirer for forviste og fordrevne. Blant disse var flere hundre tusen jøder. Noen jødiske intellektuelle mente at folkemordet hadde skjedd fordi jødene hadde gjort seg forsynlige før og under krigen. Ja. Det, noen, noen jødiske intellektuelle er, var selvkritiske og selvdemoniserende den gangen. Og, og, og dessverre er det noen, noen av dem også i dag. Den eneste, så, Men nå skal jeg ikke kommentere for mye. Nå er det sitat videre av Odd-Karsten Tveit, den eneste måten å unngå en lignende katastrofe på i fremtiden var å gjøre seg usynlig ved å la seg assimileres med befolkningen i landene hvor de nå bodde. Sionistene mente dette var nonsens. Selv assimilerte jøder var tatt av nazistene. Den eneste veien var å etablere en jødisk stat. Nazistenes endelige løsning hadde skapt en ny situasjon. Nå kunne sionistene trumfe med skyld og moral i argumentasjonen for en jødisk stat. En tredje gruppe mente begge synspunktene betød at jødene hadde akseptert nederlaget. 'Det rette var å reise tilbake til sine hjemland og bygge opp sine samfunn på best mulig måte.' De fleste av Europas overlevende jøder støttet dette synet, ikke pga. ideologi, men fordi de hadde tilbrakt mange år i eksil og drømte om å vende hjem. Altså ikke vende hjem til Israel, men til Frankrike, Tyskland og, de andre, og Norge, andre land som de hadde dratt i eksil fra. Men citat, nazistenes propaganda hadde satt sine spor. Greske jøder som kom tilbake til Tessaloniki, kunne bli møtt med ukvemsord som citat, 'Så synd at du ikke ble gjort til såpe'. I den nederlandske byen Eindhoven ble hjemvendte jøder konfrontert med fiendtlig innstilte tjenestemenn. 'Ikke nok en jøde. De må ha glemt å gasse deg'. I alt var seks millioner jøder blitt drept. I annen verdenskrig. I 1933 levde det rundt 9,5 millioner jøder i Europa. I 1945 var to tredjedeler borte. De jødiske samfunnene var revet bort. Så det er selvfølgelig veldig bra at Odd Carsten Tveit uh, har tatt med dette i boka. Men uh, han nevner jo et altså, par han nevner noen sporadiske eksempler fra Hellas og fra, fra Nederland, men det var jo uh, det samme skjedde i alle de europeiske landene, inkludert Norge. At de jødene som hadde vært så heldige å overleve krigen, de, de ble svært dårlig mottatt uh, når de kom tilbake. Jeg skal hoppe til Boka er på over 300 sider. Vi har kommet til side 123, der jeg vil stoppe for noe. Her, Gjennom hele boken så er det jo eh, alt det som jødene gjør feil, som, som blir eh, gått over og drøvtygget på igjen og igjen og igjen, mens, mens arabisk side, det ble jo framstilt som, uh, som rettmessig og gloriøst. Og her skal dere, uh, skal dere se et eksempel. Uh, den arabiske høyerekomité i Palestina gikk uh, også imot uh, Spørsmålet om å dele uh, området. og Nå er vi da i, i 19, 1946-1947. <tøk> Sitat! <tøk> Unnskyld. Særlig fryktet muslimer og kristne at de ville miste sine hjem eller bli annenrangs borgere i et jødisk styrt Palestina. Et folk med selvrespekt kunne ikke godta noe slikt. Men Altså, det er mye man kunne sagt her, men, men Araberne i Palestina hadde jo da vært annenrangs borgere i det osmanske riket i, i 400 år. Uh, og, og det var jo uh, Hvis man hadde fått til en deling, så kunne, så kunne vi jo uh, araberne hatt sin stat, og, og jødene hatt sin stat. Men det var jo altså det som uh, Som uh, ikke um, araberne ville. De nekta å dele landet. Og de nekter det fremdeles. Så har han tatt med dette referatet selvfølgelig av Når delingsvedtaket ble gjort i FNs generalforsamling i november 1947. Og da, da står det her at i New York utbrøt Trygve Lie til sine landsmenn i sekretariatet jeg har sikret fred i Midtøsten i generasjoner fremover. I 1947 så sa han altså 'jeg har sikret fred i Midtøsten i generasjoner framover'. Så dessverre så Dessverre så ble det jo ikke sånn. Og så Her kommer vi til noe av det som er jo aller mest uh, pinlig, bortsett fra ting som jeg som jeg nevnte tidligere, og særlig det som jeg siterte fra Alfjord Jacobsen. Men det kommer her um, Han skriver at etter delingsvedtaket så var det jubel i de jødiske byene. drømmene, drømmene var gått i oppfyllelse. Og så sitat. 'Palestinas kristne og muslimer mottok nyheten med sjokk og forferdelse.' 'De få telefonlinjene som fantes, var opptatt.' 'Lederne deres ringte rundt for å mane til kamp.' Hvordan kunne verdens demokratiske stater og FNs generalsekretær, som selv tilhørte en nasjon som i fem år hadde kjempet for selvstendighet, støtte en jødisk, jødisk minoritets krav om å opprette en religiøs jødisk stat, og gå imot den palestinske majoriteten som ønsket en demokratisk ikke-sekterisk ikke stat? Hva <laughs> tenker deg så naivt av Odd Karsten Tveit å skrive noe sånt? For det første så var det jo ikke en uh, David og, og majoriteten i den sionistiske bevegelsen ønsker seg ikke en religiøs jødisk stat. Det som De, de, de ønsket, og de bygde en, en, en jødisk nasjonalstat. Det jødiske folk uh, skulle ha sin egen stat. Men, men, å, men å late som om araberne søkte en demokratisk ikke-sekterisk stat, er jo helt sprøtt. Uh, frem til i dag... Ikke altså i 1947, men i 2019 så sier jo palestinernes egen lov at deres, deres stat er arabisk og muslimsk, islamsk sharia skal være grunnlag for lovgivningen. Og hvis man tror at det hadde vært noe annet resultat hvis dette hadde blitt en enstatsløsning i 1947 der araberne var i flertall, så er man veldig, veldig naiv. Og Hvis du er enig i det, så håper jeg du deler den direktesendingen, slik at uh, vennene dine også kan, kan forstå uh, hvor naivt dette her. Og Så skriver Odd Karsten Tveit videre at dagen etter begynte en tre dagers palestinsk generalstreik. Britene ble forsikret om at den ville foregå i fredelige former, men slik gikk det ikke. Senere mente britene at volden kunne vært unngått hvis ikke jødiske undergrunnsgrupper hadde sprengt bomber i Jafar og Jerusalem. Volden kunne ha vært unngått hvis ikke det var jøder som, som gjorde noe. Men, men det var jo araberne som startet øh, krig Arabisk side som startet krig etter delingsvedtaket. Der trenger ikke Odd Karsten Tveit gå lenger enn f.eks. til, til uh, Hilde Henriksen Våges uh, bok. Eller det er jo i alle de historiske kildene at arabisk side starter vold, voldsangrep og terror etter delingsvedtaket. Og han har, jo nettopp, han har jo skrevet det sjøl i avsnitt over at arabiske ledere maner til kamp. Og Så skriver han litt at kanskje ikke det hadde blitt vold hvis ikke jødiske undergrunnsgrupper hadde sprengt bomber. Så um, Ja det, Hva skal man si? Um, så vi skal i hvert fall gå videre til side 146. sant, Der blir Trygve Lie framstilt som stat. Etter mer som Trygve Lie uh, får forståelse for, dis for, for den sionistiske bevegelsen og støtte uh, opprettelsen av Israel, jo mer så blir han jo uh, sverta av Odd-Karsten Tveit, selvfølgelig. Og, og han her står det at han, generalsekretæren var blitt en hemmelig agent for sionistene. <laughs> Uh, og så kommer det et helt kapittel selvfølgelig da, uh, om Der Yasin, som Odd Karsten Tveit må ha med i alle bøkene sine, der han kan fremstille jød, jødiske soldater som, som er så forferdelige at de massakrerer og begår krigsforbrytelser osv. Uh, nå kaller han kapitlet 'Den første massakren'. Og Dette var altså våren 1948. men... Men krigen hadde jo starta lenge før det. Ha, har Odd Karsten Tveit glemt Hebron-massakren i 1929? Ja. Selvfølgelig har han det. Uh, fordi arabisk vold ser han fullstendig Ser han nesten fullstendig uh, bort fra å forklare og, og, og forsvare. Mens uh, jødisk voldsbruk, det, det blir dømt nord og ned, og ofte også ikke uh, Solid underbygga med fakta eller oppdatert uh, forskning. Og, og på 19, side, 19, side 171 så skriver han et sitat av en Røde Kors-lege som, som mente at jødene var absolutt uærlige. Jødene er absolutt uærlige. Det, sånne, sånne type sitater er det altså flere av i boka. Men bitte litt igjen på plussiden, på side 204 så, så siterer Odd Karsten Tveit fra et intervju som den amerikanske korrespondenten Cyrus Sølsberger gjorde med David Bengurian. Og da blir David Bengurian spurt Vil de Og dette var, husk, dette var juli 1948, mens uavhengighetskrigen fortsatt raste. Da spør Sulsberger Ben-Gurion Vil de rundt 300.000 palestinske flyktninger få komme tilbake? 'Det avhenger av hvordan jødene i den arabiske verden blir behandlet', svarte statsministeren. Men så skriver Kjøraut Karsten Tveit mer om jødene i de arabiske landene. Men jødene i de arabiske landene hadde jo allerede opp, opplevd en ekstremt intensivert forfølgelse og diskriminering før dette tidspunktet, altså sommeren 1948, og også før delingsvedtaket. I en rekke arabiske land var det pogromer, massakrer Det var mer og mer diskriminering av jøder i lovverket. Og etter 1948 så har Kanskje så mange som 850 jøder flykter fra den arabiske verden. Så, så David Ben-Gurion hadde rett allerede da, i sommeren 1948, så så han det at uh, de jødene fra den arabiske verden kommer til å ta plassen til, uh, til de palestinerne som har flyktet i denne krigen. Og det er det som har skjedd. Og Derfor så kan ikke Palestinerne har noen uh, mulighet til å vende tilbake. For det første selvfølgelig har det gått altfor lang tid, og for det andre så pågår konflikten fremdeles. Det vil ikke løse noen problemer at en fiendtlig befolkning på flere millioner skal flytte inn i Israel. Og for det tredje så har det altså en, en annen befolkning har tatt plassen til den befolkningen som, uh, som flykter. Men det at Odd Karsten Tveit ikke forteller historien om jødenes flukt fra den arabiske verden, og hvordan jødene da i praksis har blitt fra å være om lag én million i den arabiske og muslimske verden, inkludert Tyrkia og Iran, før andre verdenskrig, så er det nå mindre enn 5000 igjen i den arabiske verden, noen få tusen igjen i Tyrkia og uh, i Iran. Jeg skal hoppe til side 238. Der har jeg notert meg at jeg skal, skal lese noe for dere. Ja, der, der, der siterer han dette vedtaket som FNs generalforsamling gjorde, om at de palestinske flyktningene skal få vende tilbake til sine hjem og leve i fred med sine jødiske naboer. Resolusjon 194 fra 11.12.1948 slo også fast at flyktningene hadde rett til erstatning for tapt eller ødelagt eiendom. Og der, når det gjelder erstatningsspørsmålet, så sier Israel ja, vi kan gi erstatninger til palestinerne som, som ble flyktninger, men da må jo uh, jødene som ble flyktninger fra den arabiske verden, få erstatninger etter samme vilkår. Det var jo en del av det samme konfliktbildet. Og uh, ikke minst så, så bør jo jødene i Europa, som, uh, som ble drept og mister Uh, sine eiendeler i i stor grad også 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 de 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 overlevende, de må jo også få erstatninger og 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 et slikt erstatningsoppgjør også hvis det det blir holdt bare mellom Israel Israel arabiske landene så vil Israel tjene stort på vi uh, er over halvveis takk for deg, takk for deg deg som som følger denne og takk til deg som deler uh, dette det er utrolig bra at MIF nå kan ø, nå ut på denne måten, og at tusenvis kan, kan I løpet av de neste dagene så vil tusenvis se denne sendingen. Bare noen veldig få av dem vil ta seg tid til å se og høre alt. Men ø, mange vil kunne se litt og fange opp, og de vil kunne komme tilbake og vite at ø, MIF har jevnlige direktesendinger på Facebook. så... Så Gi en tommel opp. og Nå har vi også fått denne, denne fine muligheten til å kunne vise uh, bilder uh, bak meg, slik at det blir Se dere her, kan jeg skifte bakgrunnen akkurat uh, sånn som uh, vi vil. Vi har kommet til side 271, og der uh, leser vi at faktisk Odd Karsten Tveit nevner at uh, også palestinere kunne være fiendtlig innstilt. Sitat. 'En gruppe palestinere planla å drepe FNs generalsekretær.' Altså Trygve Lie. Palestinerne mente det var han som hadde skylden for deres elendighet. Planen gikk ut på å grave ned en mine i veien til leiren like før generalsekretærens bil kom. Det skulle være vakter på stedet for å hindre at andre biler kjørte over minen. De ville dessuten lage en veisperring et stykke bak den nedgravde minen for at Lis sjåfør skulle senke farten. Dermed ville eksplosjonen gjøre maksimal skade, og generalsekretæren ville bli drept. Men en av CIAs palestinske agenter i Libanon fikk vite om planen, og Li ble varslet og avlyste besøket i leiren i Bekadalen. I stedet for å reise fra Damaskus til Beirut, som planen var, ble han fløyet til Paris, for deretter å fortsette reisen til Beograd. Altså dette, dette er fra en episode i 1951, når Trygve Lie hadde dratt uh, til Midtøsten og da var på reise uh, Og skulle inn i Libanon. I sted Ja. Går tilbake. I stedet for å reise fra Damaskus til Beirut, som planen var, ble Trygve Lie fløyet til Paris, for deretter å fortsette reisen til Beograd, Ankara, Aten, Kairo og til slutt til Beirut, før han dro til Tel Aviv. I alle de arabiske hovedstedene Trygve Lie besøkte, fikk han høre at lederne fryktet at Israel ville ta mer arabisk land med makt. De hadde hørt at statsminister Dav ben mente at Israel i løpet av fem år ville motta fire millioner innvandrere, og trengte mer plass. I første omgang antok de arabiske lederne at israelerne ville angripe Jordan. For senere å gå mot Egypt og Syria. <laughs> Så altså eh, Det som Trygve Lie eh, fikk servert i de arabiske hovedstedene, var rene konspirasjonsteorier. Eh, de trodde at i løpet av fem år skulle Israel motta fire millioner jøder. og Israel har mottatt i overkant av tre millioner på 70 år. Eh, bare for å vise hvor, hvor vilt dette var. Og det, og det å tro at eh, Israel skulle utvides langt inn i disse store arabiske nabolandene um, Er jo Ja. Man kan jo forstå at Trygve Lie ikke nødvendigvis uh, uh, forsto de Men, men så, så står det videre, da Da Trygve Lie kom til Tel Aviv, ble han beroliget. Når det gjaldt Syria, var det syrerne som brøt avtaler, ikke Israel, sa Ben-Gurion. Men han kunne ikke love at Israel ville stanse jordbruksarbeidene i de demilitariserte sonene. Trygve Lies formaning til uh, den israelske statsministeren vær mild, vis tilbakeholdenhet, demonstrer lydighet overfor FN, selv om det er en midlertidig ulempe for Israel. Vær oppmerksom på at sammenstøt med FN kan føre til at Israel støter USA fra seg. Så dette, dette, dette var i 1951. Og det refrenget har jo Israel hørt fra europeiske ledere, og særlig norske ledere siden. Vis tilbakeholdenhet. Demonstrer lydighet overfor FN. Så det har ikke alltid ført så veldig mye bra med seg. Ta bare for eksempel det som har kommet fram denne vinteren. Med, øh, som Hisbollah har gravd fra Sør-Libanon, inn inn under grensen, inn i Israel. Hvem er det som er i det området for å passe på at det ikke skjer noe ulovlig? Jo, FN, med tusenvis av soldater. Er FN der for å Unifil-styrkene? Men uh, likevel så får de altså uh, uh, Får de altså til og grave en masse tunneler. Så, så ser vi her seinere Trygve Lie Nei, Odd Karsten Tveit skriver om Trygve Lie etter at han hadde gått av som generalsekretær på hans eldre dager. Citat, var blant de fremste til å opprettholde myten om et fredselskende Israel.» Han stilte seg i spissen for et festmøte arrangert av Norsk Sionistforening og Foreningen Norge i Israel, og krevde at FN måtte gjøre hva organisasjonen maktet for å hindre at Israel ble rent over ende. Det blir ikke varig fred i verden hvis ikke Israel får fred. sa Li. Så han mente at araberne måtte uh, gi Israel fred. Og det mener vi med Israel får fred òg, og det er interessant å se da at uh, Trygve Lie stilte seg i spissen for et festmøte arrangert av Norsk sionistforening og Foreningen Norge i Israel. Begge disse organisasjonene kan jo ses på som, som forløpere til MIFS, som jo da først ble uh, etablert på 1970-tallet. Så kommer vi til noe av det mest underlige i boka. Uh, der uh, f, bruker Trygve Lie som påskudd at Nei, unnskyld. Odd Karsten Tveit bruker som påskudd at Trygve Lie abonnerte på The New York Times. Og derfor så tar han seg frihet til å sitere en artikkel som sto i New York Times. Der, sionisme, der det blir fremstilt som om sionisme og antisemittisme er uttrykk for identiske synspunkter. Og resonnementet var slik, og dette var fra den britiske professoren Arnold Toynby ideologiene som lå til grunn for sionisme og antisemittisme, bygget begge på at det var umulig for jøder og ikke-jøder å leve fredelig i et felles samfunn. Den eneste praktiske løsningen ville være fysisk separasjon. Toynby mente at målet til antisemittene var retur av jødene til midla middelalderens apartheid. Tilsvarende var målet for sionistene retur til middelalderens getto. Alle verdens avsidesliggende jødiske gettoer skulle samles i ett område, Palestina. Der skulle det skapes en eneste stor konsolidert getto. Så, så det er jo uh, uh, Odd Karsten Tveits uh, selvforsvar da, at han er jo ikke anti, uh, antisemitt. Tvert imot. De som er antisemitter, det er jo de som uh, er sionister. Uh, problemet er bare at det har vist seg at uh, uh, det å Assimileringstanken har, har, har jo slått fullstendig feil, også i, i de pluralistiske, moderne demokratiene. Hvis du tar f.eks. Storbritannia, så ser du at det av, av øh, jøder som regner seg som øh, Som har tilknytning til, til øh, ortodoks jødedom, så går tallene ned år etter år i Storbritannia. Og Det er jo fordi at presset fra storsamfunnet er så sterkt at, at folk mister identiteten som jøder over én eller to eller flere generasjoner. Mens Israel Der har jødisk liv blomstret. Der, der er det, der er det, oldtids, det gamle jødiske oldtidsspråket hebraisk blitt gjenopplivet til et moderne, levende kulturspråk. Og, og der har det de jødiske folk virkelig kommet til uttrykk. Og Det er jo derfor at antisemitter de er aldri glade for, for Israel. Fordi at de forstår hvilken enorm betydning Israel har hatt for det jødiske folk. Så Odd Karsten Tveit uh, snur det altså helt på hodet. I, på side 352 så skriver han sitat <tøk> Unnskyld. I mai 1964 fikk general Odd Bull en ny organisasjon å forholde seg til. Den palestinske frigjøringsorganisasjonen PLO. Det hadde lenge ulmet i den palestinske befolkningen. De ville ha handling, ikke ord. Og den 36 år gamle Yasir Arafat og hans menn ble ledere av organisasjonen som skulle gjøre palestinernes sak kjent for en hel verden. Verken Arafat eller andre i PLO hadde noen illusjoner om å beseire Israel, den sionistiske staten. Men de mente at geriljaaksjoner kunne åpne øynene i den internasjonale opinionen og dessuten vise at det faktisk fantes et fordrevet palestinsk folk. Legg merke til hva Odd Karsten Tveit skrev her. Verken Arafat eller andre i PLO hadde noen illusjoner om å beseire Israel. Men hvorfor skrev da PLO i sitt charter, i sitt grunnlagsdokument? At væpnet kamp er det eneste middelet for frigjøring av Palestina. Og arabere har en nasjonal plikt til å slå tilbake den sionistiske og imperialistiske aggresjonen mot det arabiske hjemland, og å fjerne sionismen i Palestina. De hadde illusjoner om å beseire Israel. Det stemmer ganske enkelt ikke det Odd Karsten Tveit skriver. Vi har har kommet til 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 slutten av av det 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 som som uh, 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 som jeg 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 nå nå ville ville kommentere kommentere. i i boken Odd Tveit. leste den høst, men Men gjorde meg noen Noen merknader ting de tatt opp, uh, i, på langt, ikke på langt nær alle. håper håper at du synes at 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 du du var nyttig, nyttig og er er en organisasjon som er et korrektiv til den antiisraelske dekningen i Norge. Så jeg håper at du som ikke Du som følger dette, og som leser på MIFs nettsider, men som ennå ikke er medlem Det hadde vært så flott hvis du meldte deg inn i dag. Bare gå til mif.no, så velger du lenken i toppen 'Bli medlem'. Fordi vi trenger at alle Israel-venner står sammen uh, i å kunne gi sann informasjon om Israel. Nå i februar så skal vi sende ut et helt spesialmagasin. Om Israel. Til 66.000 husstander i Nordland fylke. MIF, MIF har allerede sendt dette magasinet ut i 17 av de 19 andre fylkene. Så nå har vi bare Nordland og Finnmark igjen. Så når du gir en gave til MIFs arbeid, f.eks. til VIPS nummer 39881, eller til kontonummeret som du finner nederst på nettsiden vår, så så bidrar du til at vi kan gjøre prosjekter som dette. Du kan også støtte utgivelsen i Nordland gjennom Facebook. Hvis du er på, følger denne direktesendingen på min Facebook-side, så kan du gå inn på uh, innsamlings, innsamlingsaksjoner under Facebook-siden, og så kan du gi en støtte. Hvis du gir 350 kroner, så gir du et magasin med gode ord om Israel til 100 familier. Er det er en fantastisk fin måte å støtte Israel på? Så jeg takker dere som fulgte denne sendingen, og ønsker dere hjertelig velkommen tilbake en annen gang.